reformasjonen. Hør nå Johannes skriver. Og dette fra Johannes brev. Johannes har skrevet ett evangelie, Johannes evangelie, og så han skrevet tre brev, Johannes første, andre og tredje brev, som i Bibelen. Og i det første brevet, første Johannes brev 2:7, så skriver Johannes noe interessant. Han skriver sånn: «Mine kjære, det ikke et nytt bud jeg skriver til dere, men et gammelt. Et bud dere har hatt fra begynnelsen av. Det gamle budet ordet som dere har hørt.» Neste vers. «Likevel det et nytt bud jeg skriver til dere, og det sant i ham og i dere. For mørket viker bort, og det sanne lys skinner allerede.» Og det spørsmålet her, det et nytt bud, eller det et gammelt bud, Johannes skriver. Er det høres litt sånn forvirrende ut. Han skriver altså: «Mine kjære, det ikke et nytt bud jeg skriver til dere, men et gammelt et. Et bud dere har hatt fra begynnelsen av. Det gamle budet det ordet som dere har hørt. Likevel det et nytt bud jeg skriver til dere, og det sant i ham og i dere. For mørket viker bort, og det sanne lys skinner allerede.» Kan du ikke prøve å følge med om jeg svarer på det spørsmålet i kveld? Det et nytt bud, eller det et gammelt bud? Johannes viser til. Men det vi i hvert fall vet at Johannes skriver om Jesus Kristus i dette brevet, og om vårt forhold til han. Og hele, på en måte, hele brennpunktet til Johannes her. Alt står og faller med Jesus Kristus, hvem han at han sånn som Bibelen sier at han og ditt forhold til han. Og når Johannes skriver brevene, så det cirka i år 90 etter Kristus. Ikke sant? Da har altså Jesus, da det cirka 60 år siden at Jesus døde på korset og stod opp igjen for de døde. Cirka 60 år, så det en ganske sånn ung bevegelse, ikke sant? Nå sitter Johannes bare 60 år etterpå, og så og skriver da brevet. Så allerede nå altså, har folk begynt å gå vekk ifra sannheten. De begynte å glemme det som sagt, og de har gått vekk ifra sannheten om hvem Jesus Derimot i evangeliet, altså ikke brevene, men i evangeliet til Johannes, der leser vi om Jesus som ordet, med stor O, eller logos, som det heter på gresk, som er det som denne her greia heter. Og da begynner Johannes sånn i Johannes evangeliet, Johannes 1:1. «I begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Alt blitt til ved han, og uten han ikke noe blitt til av alt som blitt til. I ham var liv, og livet ble var menneskenes lys, og lyset skinner i mørket, og mørket tok ikke imot det.» Og her poenget mitt å si at Johannes sier gjennom hele evangeliet sitt, 22 kapittel, så forteller han først og fremst at Jesus Gud. Og det bruker han mange måter å fortelle på. Den mest spesielle måten, og den mest sånn voldsomme måten, egentlig at Johannes siterer Jesus, at han sier at han Gud, med å si, når et navn på Gud «jeg eller «jeg er», det et navn på Gud. Jesus bruker det navnet selv flere ganger i Johannes. Han sier for eksempel «jeg veien». Og når han sier «jeg så sier han at «jeg Gud». Så han sier «jeg Gud» og «jeg veien». Han sier «jeg sannheten», «jeg livet», «jeg livets brød», «jeg verdens lys» og flere ting. Og alle de sånne «jeg du møter Johannes», et argument for, et bevis for, eller et argument for at Jesus Gud. Jesus ikke bare et menneske, som superspesielt liksom. Nei, Jesus menneske, og han Gud. Det poenget til Johannes. Og vi ser jo alle underene som Johannes forteller om, at Jesus Gud. Jesus, vi leser om Jesus med makt over naturen. Han kan snakke til vær og vind, og det må høre på han. Han har makt over livet. Han kan helbrede folk. Han har makt over tida. Det første underet Jesus gjorde var at han fremstilte vin som bruker mange år på modnast. Den klarte Jesus å fremstille i løpet av ett minutt, eller 30 sekunder, eller 10 sekunder. Han bare skapte vin som var gammel. Og han har makt over døden. Sånn fremstiller Johannes Jesus. Også i tillegg da, så leser vi i Johannes evangeliet, at ser vi jo at Jesus menneske. Vi ser for eksempel at han sulten, at han trøtt, at han trist, eller at han rustet, for å ta noen eksempler. Men først og fremst forteller Johannes i evangeliet sitt om at Jesus Gud.
Jesus er Gud. Gud og Jesus er det samme. Og han sier jo at han er Messias, for det er den lovede. Så den som det gamle testamentet snakker om skal komme, det er med som poenget til Johannes. Så det egentlig Johannes sier da, gjennom hele evangeliet sitt, Jesus er ikke bare et menneske. Han er det jo. Men poenget han sitter og sier, Jesus er ikke bare det. Han er Gud. Og Johannes avslutter, det vil si, det er ikke helt til slutten, det er det nest siste kapittelet da, men i slutten av det nest siste kapittelet, i Johannes 20, så leser vi vers 30 og 31, så skriver Johannes sånn, «Også mange andre tegn gjorde Jesus for disiplenes øyne, tegn som det ikke er skrevet om i denne boken.» Men så skriver han da, i vers 31, «Men disse er skrevet for at dere skal tro at Jesus er Messias, Guds sønn, og for at dere ved troen skal ha liv i hans navn.» Så det sier Johannes rett ut, det er hovedgrunnen til at jeg skriver dette evangeliet. Du skal tro at Jesus, at han er Gud. Ok? Når vi da leser brevene til Johannes, så ser vi at Johannes må ta tak i en helt annen ting. Egentlig en helt motsatt ting. Mens han i evangeliet forteller at Jesus er Gud, og ikke bare et menneske, så ser vi nå plutselig at nå er det en ny situasjon. Og i det første brevet da, ser vi at Johannes må ta et oppgjør med andre tanker om Jesus. Noen tenker sånn at Jesus er muligens Gud. Det er mulig at han er Gud, men da er han ikke et menneske. Og nå har jo Jesus reist, ikke sant? Nå er vi cirka år 90. Jesus reiste for 60 år siden. Så nå allerede da på de 60 årene, så på en måte har disse kunnskapen om Jesus og ja, folk har gått nesten vekk ifra. Hvordan var det dette her igjen? Og det var rett og slett kommet inn en tanke i samfunnet. Johannes, han værer denne tanken før han skikkelig treffer inn. Så han kom ikke egentlig før noen 10 år senere sånn med full tyngde. Da. Men allerede nå så advarer Johannes i år 90, da, så begynner han å advare mot en ny tanke. En tanke om at det fysiske og det kroppslige er noe mindreverdig. Det er nesten noe umoralsk eller noe ondt. Det var en tanke blant folk, til og med blant troens folk, altså Guds folk, så var det en tanke om at det å være frelst, det må jo være på en måte å bli kvitt i jordiske. Komme ut av dette her kjipa og materielle og praktiske nere, vekk ifra det. Nei, det åndelige må være på en måte noe annet enn det fysiske. Og da ble jo tanken der at hvis det er sånn at det fysiske ikke er så, noe særlig bra, så er det jo ikke bra at Jesus er et menneske, ikke sant? Er du ikke med på den tanken? At hvis det mennesket ikke er bra, så hadde det vært et poeng at Jesus ikke var et menneske. At han egentlig bare var en Gud som kledde seg ut som et menneske. Og det var det de tenkte. De måtte altså finne nye forklaringer på hvem Jesus er. Jesus som menneske måtte forklares på en eller annen måte. For han gikk jo her, det kunne ingen bestride. Han gikk jo her. Og allerede i år 90 så satt jo en haug med vitner og hadde sett Jesus. Så det gikk ikke an å si at ikke han var her. Det går ikke an i dag heller. Det er komplett umulig å mene at Jesus ikke er gått på jorda. Men de kunne diskutere om hvorvidt han var Gud. Og hvorvidt han var menneske. Og nå var det altså det med menneske. Derfor sa de at Jesus lignet på et menneske. Han på en måte tok på seg en slags... Altså Gud kom ned på jorda, men som kledde seg ut som et menneske. Noen sagt om et skinnlegeme. At han hadde på en måte et slags... Det var en utkledning, om du vil. Det var ikke hans sanne jeg. Og noen andre sa at Jesus oppførte seg som et menneske, men var det ikke. Han bare som... spilte menneske. Sånn begynte noen å tenke. Og hele tanken rundt det var det at det mennesket er ikke bra. Så Gud vil jo ikke være et menneske. Det var tanken der også. Johannes advarer mot dette. Og noen går så langt, pass langt at de for eksempel tenkte at kanskje Jesus ble guddommelig når han ble døpt. Han var sikkert 30 år, ikke sant? Da ble Jesus døpt av døperen Johannes i elva i Jordan. Da tenkte noen at kanskje Gud på en måte flytta inn i Jesus da. At han på en måte ble guddommelig da. Det er noen som tenkte. Før det var han egentlig bare et menneske. Et spesielt menneske, et kjempe uvanlig menneske, et veldig åndelig menneske, et nesten et overmenneske. Men kanskje det var sånn at da ble han Gud. Det tenkte noen. Og så tenkte noen at når han da henger på kors og roper min Gud, så forlot sikkert Gud kroppen hans, og så ble han et menneske igjen. Er du ikke med på tanken? Mange tenker det i dag, jo. At Jesus... er et menneske. Og derfor, når Johannes skal skrive sitt brev, så begynner brevet sånn. 1. Johannes brev, kapittel 1, vers 1. Det som var fra begynnelsen, det som vi har hørt, det som vi har sett med våre øyne, det som vi betraktet og våre hender rørte med, om livets ord.
Og livet ble åpenbart, og vi har sett det og vittner og forkynner dere livet, det evige, som var hos Faderen og ble åpenbart for oss. Det som vi har sett og hørt, det forkynner vi for dere, for at også dere kan ha samfunn med oss. Og nå ser vi at Johannes gjør noe annet enn han gjør i evangeliet sitt. Det Johannes gjør her, at han rett og slett viser til personlig erfaring. Nå argumenterer liksom Johannes med at jeg har hørt det, jeg har sett det med øynene, jeg har betraktet det, altså det var ikke bare sånn en flash, det var, han var her, vi kunne betrakte han, vi kunne være med han, vi kunne se han ete og drikke og sove, vi snakket med han, sant? Og våre hender rørte med han. Kort sagt, altså, det som vi har sett og hørt, det forkynner vi for dere. Det viktig for Johannes å si, Jesus Kristus et sant menneske. Jesus menneske, og han Gud, kommet i kjød. Et begrep Bibelen bruker. Derfor ser han litt senere ut i samme brevet, da, Johannes 4 og 1. Mine kjære, tro ikke enhver ånd, men prøv åndene om de av Gud, for mange falske profeter har gått ut i verden. Og så sier han da, ok, hvordan skal vi prøve disse åndene? Hva er det det går i? Hvordan skal vi bedømme åndene? Jo, sier han videre da i allerede neste vers. På dette skal dere kjenne Guds ånd, kolon. Hver ånd som bekjenner at Jesus Kristus, kommet i kjød, av Gud. Altså, alle de åndene som tror at Jesus et menneske, og Gud på en gang. Sant menneske 100%, sant Gud 100%. Ikke 50-50. Litt menneske og litt Gud. Men Jesus altså et fullstendig komplett menneske. Ikke bare det. Han selve menneske. Han menneskesønnen. Hvis det noen som menneske, så det Jesus. Liksom. Og så han sann Gud. 100% han Gud. Det kjennetegnet, sier Bibelen. Hver ånd som bekjenner at Jesus Kristus, kommet til kjød, av Gud. Og hver ånd som ikke bekjenner Jesus, ikke av Gud. Dette antikristens ånd, som dere har hørt skal komme, og den allerede nå i verden. Dramatisk. Og denne sannheten om Jesus Kristus, mener ikke da Johannes at vi på en måte skal høre en gang, eller høre en gang, liksom. Nei, han sier, denne sannheten må bli værende i dykket. Denne sannheten om hvem Jesus Kristus den må bli der hos deg. Det må være en vedvarende, er du ikke med på den? Ikke bare sånn en tanke du hadde en gang. Sånn må du tenke, du må være der. Sånn står det i 1. Johannes brev, kapittel 2, vers 24. La det som dere har hørt fra begynnelsen bli i dere. Dersom det dere hørte fra begynnelsen blir i dere, da skal også dere bli i sønnen og faderen. Er du ikke med på den? Altså, la det som dere har hørt fra begynnelsen bli i dere. Dersom det dere hørte fra begynnelsen blir i dere, da skal dere også bli i sønnen og i faderen. Og dette løftet han ga oss, kolon, det evige liv. Det Johannes gjør, at han går tilbake til begynnelsen. Begynnelsen. Johannes går tilbake til utgangspunktet. Hvis du leser Johannes evangeliet og Johannes sine brev, så ser du at Johannes tar deg med tilbake til begynnelsen. Jesus gjør det samme. Her skal vi se i en samtale i anførselstegn, for det var en krangleri-ting. Men det kom noen fariserer til Jesus i Matteus 19, vers 3. Matteus 19, 3. Så kom det noen fariserer til Jesus for å friste han, og de sa, er det tillatt for en mann å skille seg fra sin kone av hvilken som helst grunn? Han svarte og sa, har dere ikke lest at han som skapte dem fra begynnelsen, skapte dem til mann og kvinne, og sa, derfor skal mannen forlate far og mor og holde seg til sin hustru, og de to skal være ett kjød. Så de ikke lenger to, men ett kjød. Derfor, det som Gud har sammenføyd, det skal et menneske ikke skille. Så fariserene går langt tilbake i tid. Nå stod de altså i år 30, cirka, ikke sant? Og så viser de nå til mange hundre år siden. De går tilbake til Moses i tid, ganske langt. Og så diskuterer med Jesus, og så sier de, hvorfor har da Moses bestemt at den skulle gi ektefellen skilsmissebrev og skille seg fra henne? Hva gjør Jesus da? Jo, Jesus går tilbake til begynnelsen. Moses rimelig langt tilbake, men Jesus går tilbake til skapelsen. Altså argumentet til Jesus, han sa til dem, fordi dere har så hardt et hjerte, tillot Moses at dere skiller dere fra deres koner, men fra begynnelsen av
var det ikke slik. Er dere med på den? Jesus tar dere rett tilbake til begynnelsen. Han sa til dem, ja, men for begynnelsen var det ikke sånn. Og så en ting til som Jesus sa, en annen plass, og det da i Johannes 3, og vers 3, en veldig kjent samtale med en mann som kom til han på kvelden, heter Nikodemus. Og da sier Jesus rett til han, uten at han blir født på ny, kan han ikke se Guds rike. Da snakker vi i alle fall om en begynnelse, og han der Nikodemus reagerte, hvordan kan et menneske bli født når han gammel, liksom. Så Jesus bringer deg alltid tilbake til begynnelsen. Jesus er forresten begynnelsen. Han er alfa og omega, den første og den siste. Hvorfor sier jeg alt dette her nå? Jo, for det er at ofte så kommer vi med på driv, hvis det er et ord du kan med på. Som en båt som løsner, så ligger han der og reker på vannet, eller i sjøen. Vi kommer på driv. Det skjer veldig ofte at kristne folk, kristenheten, gjerne i flokk og en, så driver vi vekk ifra begynnelsen. Vi driver vekk ifra det faktiske, vi driver vekk ifra sannheten. Har du erfart det? Har du opplevd det, du? Du kan ikke være gammel for å oppleve det. Og når det skjer, når kristenfolket begynner å drive vekk ifra det som er sant, da trenger vi ikke nye ideer. Altså, da trenger vi ikke nye ideer. Med hjelpen kommer ikke fra en eller annen idébank et eller annet sted. Er dere med på den? Vi må tilbake til start. Vi må tilbake til begynnelsen. Jeg har ikke tro på gamle ideer. Jeg har ikke tro på gamle måter å tenke om Gud på. Liksom tenke at bare de er med som begynner å bli litt gamle, fra 70-tallet for eksempel, det er ganske lenge siden. Eller fra 1500-tallet, det er jo enda lenger siden. Nei, jeg har ikke tro på gamle ideer og måter å tenke om Gud på i kraft av at de er gamle. Og jeg har heller ikke tro på nye ideer, nye måter å tenke om Gud på i kraft av at de er nye. Er du ikke med på den? Det er ikke der redningen ligger. Redningen ligger i å komme tilbake til begynnelsen. Eller som Johannes sier, mine kjære, det er ikke et nytt bud jeg skriver til dere, men et gammelt. Et bud dere har hatt fra begynnelsen av. Og da er vi midt inne i dagens tema, som er reformasjon. Hva er reformasjon for noe? Hvis du slår opp i den norske akademis ordbok, så bruker de mer plass enn de pleier på å beskrive ordet, for dette er et vanskelig ord å oversette, eller beskrive, fordi at det er liksom ikke bare et ord. Så de begynner først med å si at det er sånn, rent sånn språklig, så betyr på en måte, det å reformere noe betyr det betyr egentlig ja, fornyelse. Det begynner de først med å si. Men så sier de at egentlig, så de aller, aller fleste, de tenker at ordet reformasjon, det betyr egentlig den der tingen som skjedde på 1500-tallet. Det er det vi hører reformasjon, ikke sant? Nesten alle her tenker sånn, å, det er noe jeg har lest om i kirkehistorien. Reformasjonen som skjedde en gang på 1500-tallet, blant annet. Så her står det en lang forklaring, så jeg skal ikke lese den opp for det, at det blir for langt å lese, men vi ser det masse. Det er en kirkelig bevegelse, det er en vestlig kristendomshistorie som kjennetegnes av en rekke religiøse og kirkelige og kulturelle omveltninger og så videre. Ja, det er det, en reformasjon. Det skjedde noe svært noe for noen hundre år siden, cirka 500 år siden. Og så gjør jo da den norske akademiske ordbok det samme, at den på en måte sier at reformasjonen er egentlig bestemt form eintall, reformasjonen. Reformasjonen er mest kjent som reformasjonen. Med han Luther og Calvin og Zwingli, som der det skjedde mange reformer i kirkelivet. Men egentlig så er det riktigast å si sånn, tror jeg. Hva er reformasjon for noe? Jo, det er å forme om igjen, på nytt, ifra utgangspunktet. Det er å begynne forfra. Er det ikke mer på den? Altså sånn, du tar alt og så tilbake til scratch. Det er egentlig en reform. Ikke forandre på, fikse på, justere på, men rett og slett, vi begynner på nytt. Men det er altså sånn at noen ord blir på en måte til navn, sånn er det jo med reformasjon. Vi ser for oss noe konkret, noe som er skjedd, og det skal vi egentlig bare fortsette å gjøre, for det er jo sånn da. Men likevel så skal vi si, i kveld se litt på det, at reformasjon er ikke noe nytt. Reformasjon er dypere sett noe unytt. Noe veldig gammelt. Noe urgammelt.
det å gå tilbake til det opprinnelige, til begynnelsen. Og det skal vi, jeg og deg, gjøre. Når vi ber om fornyelse, så ber vi ikke om å på en måte fikse litt på noe, men vi ber rett og slett om, Jesus, du må begynne på nytt igjen. Jeg må få begynne hos deg helt på nytt igjen. Sånn tenkte jo de der store reformatorene, de som da levde på for en 500-600 år siden. Sånn tenkte de jo, vi må tilbake til starten. Vi må begynne på nytt. Ikke forandre for å forandre. Ikke noe nytt som i dette har vi ikke sett før, men som i noe forfriskende, noe tilbakevendende. Jeg vil tilbake til begynnelsen. Kjære Jesus, jeg ber meg at du må se i nådetåket. Jeg ber meg at ikke vi må være for stolte til å begynne på nytt. Jeg ber for Guds folk i Norge spesielt. Jeg ber meg at du må bli for mektig for oss til at vi kan holde på med våre ting. At du må bli så mektig at vi begynner å holde på med dine ting. For navnet ditt skyld. Amen.